Hei, god dag. Mitt navn Erik Solberg, og du ser på Norwegian Farm Life. For et halvt år siden så kjøpte vi oss en fôrhøster. Da var det midt på vinteren, så det ga ikke spesielt mye mening. Prøv den ut da. Nå kunne vi godt tenke oss å prøve den. Den traktoren min, den er gammel og har vært bærer preg og mangel på vedlikehold. Så i går brukte jeg ganske lang tid på å få disse her nederste festene sammen nok til at jeg fikk festet på denne. Og grunnen til det er her går det en kjetting. Og den kjettingen den holder denne armen her ifra å bevege seg for mye fra side til side. Så for at vi skal kunne fortsette å bruke denne her og kunne midtstille rammen, så må også denne kjettingen av og løses opp. Så er det jo selvfølgelig lov å håpe at vi er litt heldige, og at denne her går av seg selv. Ganske greit, men basert på hvordan den andre satt, så tviler jeg sterkt på det. Så vi begynner med litt rustløs her. Den er snart tom, og det er dumt, for jeg har ikke flere. Så går det an å håpe at vi er heldige. Og det er vi ikke, den sitter bom fast. Grunnen til at jeg slår på den er for å prøve å sjokke den løs. Det hjelper ikke, da må vi til med varme. Da har jeg hentet vannløspistol, så da er det bare varme. Hvis du lurer på hvorfor jeg varmer, så er det for å sjokke materialet. Det kan få rusten av det som holder den fast og sprekke opp. Her kommer både meg og mikrofon. Nå er naturlig nok denne mutteren her ganske varm, så her er det bare å være litt forsiktig. Sånn, da er det bare å hamre denne ut da. Da var den løs i ene enden, så er det å feste den løsne den i andre enden. Det står en U-bolt gjennom en plate her. På den bolten så står det en pinne som holder den for å komme ut. Da kan det være greit å pensle den med litt gris først. Sånn, får vi se om vi klarer å trekke ut av den pinnen. Der kom den. Der. Da er denne kjettingen løs, så nå kan vi ta med oss inn i kjelleren og så se om vi klarer å løsne disse boltene. Da har vi kommet oss inn i kjelleren, så da kan vi spenne denne opp til skrustikken og så se om vi får litt mer kraft på den. Hvis vi får noe ut litt rustløser til, og så får vi jo se om det går når vi er rundt på. Da får vi krysse fingrene. Ja, denne kom. Da var vi heldige. Det går til greit å bruke en pensel når man smører gris på, for da kommer det godt innimellom nede i engen også. Sånn, da skulle den være godt smørt opp. Da kan vi skru denne her igjen, og så får vi prøve på motsatt side, og så ser vi like heldige. Nei, den har nok litt mer. Og da må vi litt å varme. Ja, da begynner det å lukte svidd, så da får vi satse på at det er varmt nok.
tom for olje også, så får vi håpe det går. Det kan også være lurt å spraye olje på mens det er varmt, for da koker oljen og kommer den seg ofte lettere innimellom. Der kommer den. Sånn, gjør vi sånn som med den andre. Pensler det godt nede mellom gjengene. Sånn. Da går denne fint. Og da er den klar til å settes tilbake på traktoren, så kan vi midtstille kraftoverføringen. Så alle deler som vi har brukt, pensler vi godt inn med gris. Hvis vi trenger å ta det opp igjen senere, så blir det mye lettere. Så får vi prøve å sette den pent tilbake igjen. Sånn. Da er den på plass, så da er det bare å sette denne her igjen. Nå kan det hende at denne her har blitt litt for kort, men da er det bare stille på denne. Så blir den lengre. Og nå går den fint rundt sånn som den skal. Her er det akkurat det samme. Masse gris på. Så går dette her lett sammen, og lett opp igjen senere. Spesielt alle plasser der det gjenger. Det er bedre med for mye enn for lite. Grisen den beskytter både mot rust og smøre, og gjør at det er lettere å ta det opp igjen senere. Sånn, så sitter den. Da kan denne her stå med opp også. Sånn. Da kan vi regulere den veien. Så det neste vi må gjøre er å koble på toppstaget. Så toppstaget, det er denne her. Og som du ser, så er det et godt stykke før den her når frem til traktoren vår. Så enten så er den altfor kort, eller så går det an å stille på den. Jeg tror mer at det går an å stille på den. Men akkurat denne her typen her, den er jeg ikke kjent med. Man har en spake her man kan ta opp, og så kan man trekke den ut og skru den tilbake. Akkurat den biten der, den vet jeg ikke helt hva er til den da. Men det ser i hvert fall ut som vi må ta av det gamle toppstaget. Dette er det vi bruker til traktorskuffen. Og så dere kan se her, så er det en type mutter her. Og så ser det nesten ut som at denne biten kanskje er gjenget. Så det er mulig at denne her skal kunne skrus løs. Så det jeg lurer på om vi skal gjøre er altså ta av hele toppstaget, så tar vi det med oss inn i kjelleren, så ser vi om det går an å skru på det. Da har jeg vært og forhørt meg med en kamerat. Og den mutteren her nede, det er en låsemutter eller en kontramutter. Og det den gjør er at han låser det ytterste leddet for å kunne skru seg inn og ut. Så da skal det altså gå an å skru den opp.
hengepartiet på det staget har definitivt sett bedre dager, så om vi så hadde klart å få den av, så er jeg ikke sikker på om den hadde vært brukbar lenger. Så den originale tanken var jo da at da får vi heller bare gå tilbake og bruke det toppsaget jeg hadde. Jeg vet jo uansett ikke helt hva denne funksjonen med at det staget kunne gå litt frem og tilbake egentlig var eller var godt for. Men mens jeg hoppet litt rundt, så oppdaget jeg også at jeg fikk med litt ekstra deler. Og en av de tingene, det var et toppstag til. Og dette her, det ser ut til å være litt lenger enn det andre. Så dette her, det tror jeg faktisk skal passe. Så tanken nå er å kjøre dette her på, altså se hvordan det ser ut. Så får vi krysse fingrene for at vi kan bruke dette her. Ganske så skjer den her hvis den skal gå helt til land. Nei, det går ikke. Vi får ta på det originale staget mitt, så... Nå lurer jeg jo veldig på dette kraftuttaket. Om det kommer til å passe med den her. Det får vi kanskje bare ta oss og prøve å se. Ja, dette var ikke bare enkelt. Der. Der har jeg den. Så. Kommer det ståplassmålet. Dette her. Da får vi ta oss og prøve å starte traktoren og så se. Så da har vi endelig fått rammen på og sett at den virker, og det tok sin tid, for å si det sånn. En ting er sikkert, den traktoren min har mye lengre armer og toppstag enn den traktoren som originalt var brukt med denne forestanden før. Så det ga oss jo en hel del problemer. Så det første vi skal gjøre nå er å dokke traktoren til forestanden. For dere som ikke er kjent med forester, så har de en type hurtigkobling som gjør at man kan koble traktoren til forestanden uten å gå ut av traktoren. Og sånn med å koble av. Og det er selvfølgelig ganske greit når du skal bruke den, når du har fylt opp lasset ditt og skal gå og tømme det, at du lett kan slippe av forestanden. Så det neste vi skal gjøre er å koble til kraftoverføringen mellom forhøsteren og rammen. Det den gjør er selvfølgelig å ta rotasjon fra kraftuttaket på traktoren og sende det til forhøsteren. For de av dere som ikke kjenner til en forhøster eller vet så mye om traktorstyr, så har det færreste av det egen motor. Man bruker stort sett motoren til traktoren til å drive rundt utstyr, og det samme gjelder forhøsteren. Og så det siste som gjenstår nå er selvfølgelig å teste ut den her. Så skulle vi selvfølgelig prøvd oss på en skikkelig heisetur med denne forestanden, og frest over dette jordet her og sett litt hva den gjorde, men det går ikke. Og grunnen til det er fordi at kraftoverføringen mellom traktoren og rammen, den er alt for kort.
Som vi har sett tidligere, så har jeg fått en masse problemer med forstand på grunn av at armene og toppstaget på traktoren min tydeligvis er lengre enn det var på den traktoren som originalt forstand ble. Og det siste problemet vi fikk med rammen var selvfølgelig også at kraftoverføringen er for kort. Det var akkurat nok til at jeg kunne snurre rundt et par ganger sånn at vi kunne se det, men jeg kan ikke kjøre med den, for den henger helt så vidt innpå, så den vil definitivt dø. Så hvis du som ser på sitter på en kraftoverføring som du ikke har bruk for, som du hadde hatt lyst til å selge til en billig penge, så skriv gjerne det i kommentarfeltet. Jeg er så absolutt interessert i det. Og som alltid, husk å trykke på subscribe-knappen. Gi oss gjerne en tommel opp hvis du likte videoen. Så snakkes vi på neste video. Ok. Det er det som skjer når det kommer luft til. Det er litt skal være rammen. Hygg.